Velkommen til lørdag. Klokka er så mye som 12.50, og det har gått mer eller mindre i etter i hele dag. Ja. Men vi begynner å bli AC-styrt. Vi er kommet til den 23.12.2023. Yep. Det vil si at vi er på nest siste luka i kalenderen. Også kjent som lille julaften. Ja, eller lik julaften, alt etter språkbruk. Ja. Vi har Chili Claus sin Jingle Balls kalender her, og jeg har scoutet meg ut luke nummer 23. Ja. Og det er ikke verst med å være. Chili Balls, licorice with chili and chocolate coating, wind force 6. Så det er faktisk lett ja. Til en forandring. En veldig stor forandring. Ja, det er veldig greit. Utrolig greit, for at de her forbaskede luken når det blir så hot, tar 10. Ja. Og 10 er noe vi ikke har. Nei, i hvert fall ikke i dag. Nei, vi har 11. Men de er ganske gode, de her da. Det er ikke det. Ser de ordentlig ut? Ja, nå er de mindre røff, mindre rugglåt. Flatt, fin, ser delikat ut. Ja, jeg tror de må ha den alldeles liten feilproduksjon oppover. Det er ganske dårlig. Mens Anne setter og sutter på den, så kan jeg sette og glede meg til... Sutter jeg tygg for å ha livet. Jo da, vi har et ganske tettpakket program i dag. Ja. Altså, det er... Det er sjokolade og lakris, der jeg hintet noe... hockeypulver-esk ut på. De er ikke de sterkeste, for å si det sånn. Det er så nært jeg klarer å beskrive det. De er veldig gode i den, de kan jeg glatt satt meg ned og ete en stor porsjon ut av. Altså, det er veldig krydder, veldig hot. Hvis du liker hot godteri, så liker du de her. Jeg prøver å tygge ut, ja. Lakrisen er fremdeles litt for stor enn jeg. Jo, den er jo litt for stor. Den er på den store siden, men... Jeg liker lakris, det går greit. Ja, det er litt problematisk om man skal tygge seg fort igjen av det. Ja, veldig problematisk. Men det vi skal gjøre er å slette inn et kutt og så hoppe ut til neste kalender. Og neste kalender er som vanlig juleninja-kalenderen. Du får ark, jeg får luke. Ja, det er veldig greit. Og det er lilla, som er nederst. Yes. Den er blå. Og den er gøy. Ikke vei. Det jeg prøver å si for å begynne å slette saksekongen at dette skal være gøy. Ja. Så jeg ikke tar så langt for å ha noen tid, så går det bare greit. Jeg kommer også an på hvor gøy det er for. For man kan jo strekke seg litt. Skal vi se, vi setter den der. Yes, og så er jeg spent på hva det er vi får, og hvem som får det. Bjørn. Med? Yes. Du må pranke Anne med 7 kamera. Med skjult kamera? Ja. Vi har et hestfas og kamera, men jeg vet ikke om vi har noen skjulte kamera, eller som er små nok til å skjule. Ja, kanskje GoPro-en. Og kan få gjemt vekk litt. Jeg tror du må bare gjøre noe av alle det jeg gjorde. Ja, jeg skal se hva jeg forteller. Vi har det tettpakket i dag, men det er mulig vi har tid til det. Blir det tid, så blir det tid. Blir det ikke, så blir det ikke. Men jeg skal gjøre meg aller beste på at det skal bli tid til det i dag. Selvfølgelig skal han det. Ja. Mens jeg pønsker på deg, så har vi en hel masse andre ting som skal gjøres, så la oss hoppe rett i de tingene og få det gjort. Klokka er blitt 13.23, og i bakgrunnen bak meg her, så ser vi min utfordring for tida. I form av at jeg trenger å få pakke inn noen julegaver. Nøyaktig! Hvordan skal jeg få gjort det? Jeg er ikke sikker på, for hvis noen er elendig på å pakke inn julegaver, så er det med. Men jeg er nødt til å legge en slagplan for dette, og jeg kan selvfølgelig ikke filme noe til det heller, så jeg tror vi gjør det sånn at jeg kakker på den igjen, når jeg har fått pakket det inn, dersom jeg får pakket det inn. Klokka er blitt 13.50, og jeg har fått pakket inn nøyaktig en pakke med papir her. Det store problemet nå er at jeg har et hestlass av bann her, jeg har bann liggende tut bann utover alt. For jeg har tydeligvis glemt da hvordan jeg skal ha det til å gå sånn, kan du si. Og så skal den være her, og så skal det da rundt der. Men den er enda for kort. Jeg klarer ikke for mitt bare liv å compute på hvordan jeg skal gjøre det. For altså, det tar begge endene. Nå er det denne enden her, er ganske kort. Hvis vi ser, så dreier jeg litt tilbake på denne enden. Så er denne enden ganske så kort, og det er jo ganske så bra. Men denne enden er veldig lang. Så det jeg lurer på om at jeg må dreie dem sånn at de er like lang, kan du si sånn. Og så må jeg legge et kryss, og så må jeg gjøre sånn rundt. Ødelite grann mer eksperimentering er antageligvis påkrevet for å få pakket inn jeg greier. I hvert fall med bann.
Med en fantastisk god liten hjelper, trygt hengende holdes over bordet, for det er jo sånn vi bruker å være. Så har vi fått pakket inn den aller siste gaven der, og så har vi fått pakket inn noen som står her. Og du innser det nærmere og nærmere, for det er et eller annet du har for det. Jeg tror jeg vet hva det er for noe, for det står en rull med sånn bann bakom. Og han har forferdelig lyst til å tygge på de bannene. Ratata. I hvert fall, nå er klokka 14.35, og jeg er ferdig, tror jeg. Jo, jeg rimmer det sikkert, jeg trenger bare å bære de unna nå. Og så trenger jeg å komme til neste prosjekt, så la oss hoppe og si det, først som sist. Klokka er nå blitt 15.11. Ja, jeg tror det er verdens rekord i treg innpakking av pakka. Ja, Anne har lovet at hun skal vise frem hvor flink jeg var å pakke inn når hun får pakkaen i morgen. Så jeg gruer meg litt til det. Men jeg synes jeg gjorde en god jobb med unntak av alle de tingene jeg plages med. Mine ferdigheter ligger på software-siden på en datamaskin, ikke på pakking-ting. Løpende kommentar. Ja, men jeg må jo prate med meg selv, så ikke så glemmer jeg hva jeg er på med. I hvert fall, det som jeg hører her nå er faktisk alt musikk av juletypen, sånn at jeg lurer på om at vi tar og setter opp en montasje, og så får vi hente julepynt, og så får vi begynt å pynt. Det kan være lurt. Vi er kommet et lite stykke til. Jeg har fått hengt opp julebelysning i pipa opp og mer, og Anne har fått hengt opp noen julestrømper, som ikke er i bruk, men de henger. Og vi har fått plassert ut div nisser og belysning ellers. Men du har på med noe her borte. Ja, din idé. Girlander i vinduene. Jo, men var det ikke litt koselig? Jo da, ja. Det er litt din idé. Ja, men var det ikke. Det er de snurret nok. Nei, vanligvis bruker ikke du å gjøre kredit for ting som du liker. Det er min egen plage, ikke? Vi har ikke begynt med tak i landerene ennå. Nei, for at vi har noe glender oss. Vi har et glender som står på taket. Tilfellig vi finner ut at vi skal snu huset på hauget. Vi har et... bare hørst, så slipper vi å legge inn sånn sensorblør, og så slipper vi å bli kløpt. Kvakk, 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 kvakk! I hvert fall trenger du hjelp der borte, kanskje? Jeg blir sikker å få denne opp selv, men mest vinduet blir å trenge hjelp, for da må vi strekke over bordet og sånn. Så. Yes, og det borteste vinduet der trenger vi absolutt ikke å få bytte ut, for det er knust. Men egenandelen er på 8000, og vi nekter å bruke 8000 på et vindu. Nei, vi må gjøre det. Så det kan være akkurat det samme, men i hvert fall. Bra sånn. Ja, det tror jeg. Det henger ikke for lågt. Nei, det tror jeg ikke så lenge har rått at han ikke klarer å strekke seg opp etter det. Og han har vært veldig forsiktig med julepunkten, tror jeg. Ja. Så, men, da... Finn gull og hiver deg, vinduet. Vi er så. Thank you.
sånn, og så skal de sånn. Og så skal det et nytt hull gjennom den. Og ja, dette er det jeg levner. Du levner? Ja. Nå er det bare å få kulen opp. Ja, jeg kan få en stift. Så der. Yes. Og kulen, de har vi kontroll på. Det var ikke de store, det var en klase med kuler vi brukte. Vi brukte de hand som vi klaset ihop. Sikker på det? Jeg er rimelig sikker på det, for jeg tror vi kvitter oss den lille klasen med kulen. Okay. Den store klasen med små kuler. Det jeg tror vi er frem til vi finner ut hvor det er. Vi legger inn et kutt. Og så er vi snart tilbake igjen. Klokka er bidde 17.11, og girlanderen er kommet seg i taket. Leddesa står i full studiebelysning her, for så leddes vi har lett litt på arbeidet vårt. Kan jeg også si at der borte så er det en nettatmo som sier at det er minus 8,2 grader ute, som er historisk kalt i Skutvika vær. Men her står du. Her står jeg. For neste prosjekt ut, det er et prosjekt som du har planlagt ganske mye. Ja, det er begynt med det. Jeg har drevet på å flytte det. Jeg har måttet med små porselensen i, så i fjor så hadde de her, og det tenkte jeg skulle ha i år også, så jeg må bare rådde plass og tørke litt støt på en måte, og så hive de opp. Men da lurer jeg på at jeg tar og fader opp, hører litt drang i musikk, og så får en timelapse i tur at du satt opp en liten nisselandsby. Ja! Klokka er bidd 19.34, ja, og det ser ut som du begynner å bli ferdig. Ja, rekordtidlig sånn. Ja, faktisk. Så, jeg har satset stort i år. Vi har fesken, vi har bamsen, vi har slee og Pegasus, vi har alle de dyre kulene. De fancy kulene på treet. Det har vi. Og vi har også noen veldig, veldig gamle kuler. Yes, nå skal det sies at jeg har vært og bettet treet fast. Ja. For således og sikkert det litt bedre. Hverken han Ratata eller Osamira har visst noe interesse for å klatre i det, eller leke på det, eller noe sånt. Ja, men noen av de kulene er dyr, og noen er veldig dyrebar, så vi sikrer veldig godt. Men
Det er fremdeles en viktig ting som gjenstår. Jeg er rimelig sikker på at du vet hva det er for noe. Det er derfor den går din trapp og står her nå. Den har stått her, der, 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 der. Inne på kjøkkenet. Ja, den har stått stort sett overalt i hele dag. Han var litt optimistisk og bært den ut i gangen et øyeblikk, men... Ja, men så glemte jeg jo at vi trenger å bette juletreet fast. Altså, jeg vet ikke på at vi ikke trenger det. Men det som gjenstår er selvfølgelig en god gammel Osram julestjerne. Ja. Orange, til og med. Og de der er vanvittig fin. Ja, det er det. De er utrolig fine. Veldig fint lys, veldig spesielt lys i det. Og det kan jo også være at vanligvis så har vi hatt en sånn ta-ta med lysene når de har vært tre av å ferdig pynte. Vi har tatt en grisvald. Ja. I år er jeg ekstremt glad for at vi ikke gjorde det. Ja, jeg også. For det ville blitt en grisvald. Ja. Deluxe. Og det har vi ikke tid til. Nei. Sånn. Men nå er det en stjerne også i toppen av treet. Og alt er mer eller mindre velstand. Hvis du slår av lyset, så får du helt sikkert bedre. Den er så fin, den stjerna. Ja, den er kjempefin. Synd at de ikke laget den type stjerne lenger. Osram er akkurat som de har sluttet med alt annet enn pære. Ja. Denne har kostet forresten 4,55 kroner. Jeg tror vi sa det i fjor også. Ja, jeg har vært inne på tankene og skal sjekke Finn om det er noen som har sånn til salg, så kjøp og ha en 3-4 ekstra. Ha i backup, ja. Det er bestandig lurt. Står til og med bruksanvisning. Klipp på toppen, satt på denne durten og så satt på stjerna. Ikke gjør det i motsatt rekkefølge, for da blir det bare vass. Kan vi også nevne, den durten under stjerna er originalen som holdt med stjerna. Kan jo også si at påse at lyslegemet kommer midt i stjernen, da blir lysvirkningen og ventilasjonen riktig. Klokka er blitt 20.12, og jeg kan gå den tradisjonsrike turen endelig. Endelig? Ja, for det blir bare første mat i dag. Med unntak av frokosten, ja, roter i morges. Med unntak av hver sin brødskive til frokost, så er det her det første vi etter i dag. Ja, altså vi har ikke sett mat. Nei! Vi har ikke sett det. Jeg kjenner faktisk at jeg er sulten. Ja, det er jo ikke verst. Nei, det er første gang på flere dager at jeg kjenner det. Jo, men det, kanskje du må bare et mindre da? Ja, det kan være en idé. Det kan være sånn. Ja, her hadde jeg en fantastisk plan om å friste med nystekte rundstøker og spekemat mens blomter bak rundstøker. Ja. For det var nemlig det vi hadde i fjor. Klokka er blitt 20.37. Maten er kommet seg på bordet, og Bad Santa 2 er nesten kommet seg på TV. Ja. Men Apple har fått det for seg i sin vilje fantasi bort i US of A. At de skal kutte ut og ha iTunes Movies og iTunes Shows. De skal nå ha alt under en bloatware-app som heter for Apple TV-app eller noe i den retningen. Klokka er blitt 22.31, yes. Og du har kommet tilbake på kjøkkenet. Jeg har kommet tilbake på kjøkkenet. Ja, ja, ja. Og nå så er det bare sånn helt rast siste lille liten rastarbeid som skal gjøres. Da pynte han udyret og plagdes med hele forrige veka. Ja, du var jo flengt tilbake til hotell. Ja, så, sånn. Den er stekkbar. Den er stekkbar, det er kransekake. Det er tårnkake, det er tårn. Ja. Så nå skal jeg bare ta og lage royal icing og sprøyte på, og så skal jeg ta pakket inn i plastikk igjen, og så skal den stå og godgjøre seg til i morgen. Og så krysser vi fingrene for at det blir bra. Og mens alle driver på med deg på kjøkkenet, så skal jeg sette meg ned her, redigere ihop det vi har filmet i dag, inkludert det som vi filmer akkurat nå, så jeg trenger SD-kortet fra det kameraet der. Men vi må gjøre oss ferdig med filmingen først. I hvert fall, og det... Jeg skulle egentlig ha en sånn prank-ting i dag, men det blir ikke tid til, så må du utsette det. Sånn er det. Jeg har et par planer, men bestandig når vi legger planer i dette tilfellet, når jeg legger planer, så går det ikke helt til plan, for vi blir for heftet, for skjenka med absolutt alt. Så når vi kommer tilbake til det, vi står på bordet, det hopet seg opp, så nå tror jeg vi har tre som skal gjøres. Fire får innover etter her. Og det er egentlig... men vi kommer tilbake til det når vi har tid og jul, veldig typ. I hvert fall skal jeg ta rediger, og så skal jeg se om at hun får den frostingen sin til alt noe sånt, og så kakker vi på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.